Lukten av frykt og nød udefinerbar, men den her i høyeste grad. Det virker som ikke noe som helst har blitt gjort siden jordskjelvet 12. januar 2010. Dette minner mest om en krigszone. Jeg lurer på, hvordan har alle barna det nå? Snart ett år etter jordskjelvet. Sagt jeg blir fem mal, det var sku... Jeg må få hjelp til å møte i mori, så jeg fem mal av bilen. Så jeg tenker bare på noe til å møte det her. Det er noen kaj måtte kase, og så hun ser til mori. Vi reiser ut av Port-au-Prince. 1,3 millioner mennesker husløse. Vi passerer telt overalt. I midtrabatter, på ruiner og gjørmede gressletter. Her kjempes en desperat kamp for å holde vannet unna. Hver dag en kamp for å overleve. Truslene mange. Og så har det vært store problemer hele veien med før Redd Barna kom inn med overgrep og ja, dårlig sanitærforhold. Ja. C'est la maison? Oui. Oui. Hallo. Hvor er du? Det er 83 personer à la lit. Oui. Non, deux. Mater. Ah, de mater. Ok. Le tremblement de terre, devant nous pas au prince. Ni a kay nou kaza tout bagay la dan, nou pa gen kote pou nou rete. Ni a nou te vini ici et puis là nous devons nous en bas pour là tout légèrement et après ça c'est que tout ça pour nous nous venir en bas. Mannen borte, han kan ikke forsørge henne, så det hun føder nå i oktober, om en måned. Og det bare tenke deg hvilket liv hun får da etterpå. Om ikke det verst, ille nok nå liksom, så blir det jo enda tøffere med et spedbarn, og ofte har ikke mat og sånt, så... Merci beaucoup. Så fortvilende, hva skal man gjøre for det? Hva trengs for å få dette... At folk kan leve under verdige forhold, liksom? Som dere ser, så er det monsun, og da... Her var det etter 10 sekunder, så er det gjennombløtt, og det er... Alt bare oversvømmelse. Moi, je peux pas faire venir sur mes filles. Salut. Endelig får vi se at hjelpen nytter. Redd Barna har bygget boliger og sanitærforhold for tusenvis av mennesker. Her blir jeg møtt med smil og håp. Her høres ut som endelig latter og liv. Når barn får være barn, glemmes de traumatiske opplevelsene for en stund. Og smil og drømmer får lov til å spire. Rêve moi c'est devenir docteur. Avec rêve moi c'est d'armer pays me changer après catastrophe du janvier. Mine tanker ofte hos alle de jeg fikk møte på Haiti. Særlig nå, som det også har brutt ut kolera på øya. Skal de aldri få hverdagen tilbake? Skal de aldri få rett til et verdig liv på Haiti?